1, 3, continue. Correction. 2, 8, 6, 0, 2, continue. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke. Sorry. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke går. Du må jo ta det en gang til. Ja, men det er helt sako, fordi... Det er bra. Det er faen meg helt sako. Men sånn, det funker. Ja da, holdt. Sorry. Dial number. Please speak the number. 415. Plus 415. Continue. Correction. Please speak the number. 415. 7415. Continue. Er det for at jeg sitter på feil side, eller? Kan ikke du si det? 6, 5, 0. Kan du ikke slå den jævla nummer? Ja, men jeg skal ha det til. Hvor er mikken da? Ja. Dial number. Please speak the number. 41590. 0159. Det er faen meg helt utrolig, ass. Har du fått hit? Ta et eller annet nummer. Jeg fatter ikke hvorfor det ikke går. Dial number. Please speak the number. 4. 4. Continue. 1. 1. Continue. 5. 5. 0. Continue. Correction. 4. 1. Continue. 5. 5. Continue. 9. 9. Continue. 0. 0. Continue. 0. 0. Continue. 0. 0. Continue. 5. 5. Continue. Dial number. The number is being dialed. Men jeg tror det har noe med... Dere holdt jo kjeft noe med... Noe med altså hvis det er noen som ler eller noe, så blir det bare et kønn, da. Hallo! Hei! Vi er ved IKEA. Vi er ved IKEA? Ja. Vi er på rett vei, hvis ikke vi får oss. Nei, jeg slipper henne, altså. Vi er på rett vei, men hvor langt er Tranby egentlig? Assikere til å kjøre 10 minutter en kvart. Ikke mer? Ja. Så får lys stål. Hei, mann. Jeg kan få lys stål. Prøver du å snakke dansk? Det er sikkert dårlig. Det kan vi lille tæl sammen. Hvordan går det? Ja, det går bra som pokke. Ja, det er dritbra. Vi er på tur. Jeg hører lykke om det, takk. Så, men hvor langt unna er slepehendene? Liertoppen, vet du hvor det er. Ja, ja. Kempen her. Ja. Når du er i nærheten her, så svinger du opp til høyre mot Sandby. Ja, ja, ok. Så begynner du å nærme deg. Men vi har vel adressen, så jeg tror det ordner seg. Bare, det er ikke en time kjøring, liksom, fra slepehenden. Hvis du har kjørt forbi slepehenden nå, så har du 12 minutter. Ah. Hvis du kjører som jeg gjør, hvis du kjører som en dame, så har du 15. Da ses vi om 20. Da ses vi om 20, ja. Jeg var kjæring, ja. Ja, ja, ja. Nei, men da ses vi snart, Ståle. Får du kose deg, så får du varme opp folka. For nå blir det fest. Ja, det er jeg helt rett på det. Ja, det er gull litt. Men du, jeg er så stillet. Hva sier? Kjører jeg forbi en bensinstasjon, så kjøper en 20-plakning Prins. Okay. Om du gjør det, hvis ikke du gjør det, så driter du i det. Okay. Det smakker godt å røyke. Nei, det går ikke. Jeg snakker om det og Thomas Carlsen, selvfølgelig. Thomas Carlsen, han kan jo ikke ha sikk. Nei, han holder ikke noe. Han kan ikke røyke mer, egentlig. Han får snuse seg her. Nei. Nei, men det er gull. Vi ordner. Ja, det finner du fram, eller? Ja, ja, ja. Det ordner seg. Hvis ikke, så ringer vi. Supert, her da. Ja.